Da gjør vi oss klare for mestermøte. Kom igjen, Julian! Jeg holder vandrepokalen i nævene her. Og hva er det som kommer til å dra med seg da hjemme? Det vil vise seg nå. En, to, tre, ben! Kom igjen, Julian! Begge, begge rolig, se! Mye som står på spøl. Det er ikke gikk. Kom igjen, Julian! Ikke helst, men vel! Og det er utenrikt som skjedde her! Julian tog første beinet! Hette kommer dette til å ende! Kommer dette til å ta en ny vending? Vi er klare for neste bein! 1, 2, 3, 1! Kom igjen, Julian! Så vet jeg at du gjør Han jager for mye. Han har hallet meg. Da må det kose. Vi får på. Vi må kose nå. Julian! Julian, vi venter! Julian, vi venter! Kom igjen, Julian! Vi venter med deg! Det var vinterbeidet, jo. Er det vinteren du er, trygghetsmålet? Og vi venter, vi venter. Hette, mener du, det blir å faen gjøre på dette her med vinteren. Er det fordel eller er det ulempe? Det er kanskje en litt ulempe, men det er artig å være apparat. Det var egentlig høyre som fant seg. Vi må bare kjøre på oss. Nå må vi coache oss, vi alle coacher for. Julian, vent ut! Vi må vente ut! Ikke hente, men vente, Julian! Julian, vi venter! Ikke lenger da, ikke lenger! Du må være forsiktig! Vi går ikke lenger! Vi går ikke lenger! Vi venter! Han, nå venter han! Ja, nå kjører han is her. Nå har han lagd slags takt. Han er feit, han vet du! Han blir sliten, han venter! Er det ikke halve veien oppe så lenge? Julian, vent ut! Han er feit! Julian, vent ut! Han er feit!
Julian tar tak på. Ja, han nekter å vente ut. Vær forsiktig, Julian! Vent! Vent! Han er ikke forsiktig da, begge to. Han kan ikke gå lenger. Ja, da har du, Julian! Det ægler du! Ja, vent ut! Vent ut! Kom igjen, Julian! Bara för 60. Ja, vänta. Han är fight. Han är drit fight. Helt vitt fight. Och det blir bara. Jag tar det. Jag tar det. Jag tar det. Han tar det. Ju längre det går, ju mer. Vänta, vänta. Julian. Inte vänta, men hämta. Nej, inte här vänta. Inte här. Vänta, inte hämta, men vänta. Julian, la ham hente deg, vent! Konsentrer deg, Julian! Da har du! Han henter deg, og Tater! Vi venter! Vender du rævkrok, Julian? Fokuser! Du har den, Julian, du har den! Du har den! Vente, Julian, vent! Ja, men sliter I beina begge to. Nå går det på å regne utholdenhet her. Han har fortsatt som venter. Vi gratulerer!